For meg betyr Swix skiturer og bra utstyr og quick lunch og fint vær og påskestemning. Det viktig for meg å ha godt utstyr når jeg stiller på start, sånn at forholdene ligger til rette for at jeg kan gjøre veldig bra. Ja, nei, mitt forhold til Swix, jeg har hatt Swix som sponsor i hele min karriere, eller min verdenscupkarriere i hvert fall. Alltid gått på stava fra Swix og brukt det hele tiden. Kjempefornøyd med det, og nå får vi utvidet til å bruke klærne, så jeg tror det blir veldig bra. Ja, med marginene på min side så tenker jeg egentlig veldig mye på den idretten jeg driver med. Jeg har mye med marginene å gjøre, både på ski og på skyting. Der må man være på hugget på alle områder. Det er såpass tett i toppen i internasjonal idrett at man må jakte alle marginene man kan. Og hvis Swix gjør det, så er det selvfølgelig en sponsor man kan ha med seg. Jeg som er fra Stryn og flyttet til Lillehammer da jeg var 16 år, så var liksom Swix sitt hjerte da, og da har jeg liksom fått invitert seg på Lillehammer, så jeg har bare god forhold til Swix. Når jeg begynte på toppidrettsgymnaset, så var jo Swix den første skidressen jeg vant NM-gull i, så jeg har gode erfaringer med det. Ja, med marginene på min side, så tenker jeg på de små detaljene på alt mulig, alt fra børsa til ski, og skistaver, skihandsker. Vi som skyter, så er det kanskje skihandsker det som er noe av det viktigste redskapen for oss da. Skyter raskt, og at ting er grep der det skal være grep, og at det glir raskt der det skal gli raskt. Så for meg er det de små detaljene for at du skal ta gull.